Hallo folkens, nå er vi utenfor Maria Joyes hus, og vi markerer to ting. Vi markerer verdens tobaksfri fridag, og vi markerer åpningen av Maria Joyes hus. Det er en gledens dag, vi markerer den med grilldag for alle våre ansatte. Det tar litt hardt I, men vi har 1800 porsjoner mat som skal leveres ut rimelig kjapt til det et par timer. Så dette en fin dag. Vi skulle ønsket oss 27 grader og sol, men det har vi ikke. Men rammen rundt gitt likevel, og nå skal vi få en flott konsert, og vi skal få god mat og gode utstillere. Kreftforeningen nattjassen. Jo, dette blir en fin dag. Så folkens, deilig, deilig.